Hei alle sammen, nå er jeg i Topkapi Palace her i Istanbul. Og det er et helt fantastisk palass, det er kjempestort. Mange bygninger, mange hager, mange turister. Men det er veldig fantastisk å se, her er det jo virkelig vært sivilisasjon veldig lenge her i Tyrkia. Og det kan man se, det er masse spor etter forskjellige sultaner og forskjellige kongeriker som har vært her. Så Topkapi Palace kan anbefales. Det er helt sånn utrolig. Så hvis du er i Istanbul, ta en tur hit. Veldig fint å vandre rundt her og se de forskjellige stedene. Det er masse å se. Veldig stort område også. Så jeg koser meg og hilsen fra Istanbul. Håper dere har det bra der dere er. Ha det godt!